Velkommen tilbake til ny motorvlog. Jeg skal ta og snu her. Du får en sånn skikkelig merkelig start. Ja, men i dag er det velkommen til ny motorvlog. Jeg har ikke noe spesielt å prate om. Tenkte bare, nå er det kanskje litt kjeskende på motorvloggen. Så da ble det det. Så det var dette. Jeg har ikke peiling, men jeg lagde masse lyd i hvert fall. Nei, jeg har akkurat vært og så handlet noe smågodt. Jeg fikk lyst på det, så, siden det var så billig. Det er jo sånn priskrig greier. Så jeg tenkte, i dag skal jeg bare kjøre rundt før jeg turer hjemme over igjen. Bare få brukt bensin. For jeg fikk akkurat fylt også, før jeg hun. Og så må jeg fylle med en plass, eller finne en plass som jeg kan som jeg kan lage introen på. Og den introen har jo dere allerede sett. Så, men jeg må filme den først. Jeg så en haug med andre folk som kjørte opp her, men aner hvor de ble. Jeg sitter og skal kjøre på skolen, det bør ikke være fort. Ble det litt off-road? Ja, hva synes dere om filmen vi lavde? Jeg har liksom på en måte hypet den opp litt. Jeg så nå før jeg gikk at den videoen har blitt demonetist. Så gøy med YouTube, det er liksom... Må liksom bare krysse fingrene på om det blir monetiset eller ikke. Så det er noe møkk. Det er veldig til firehjulinger i veien da. Ok, det er noen biler der oppe da. Og jeg har ikke fått startet på filmen på min bil. Fordi jeg må fikse alt ferdig først. For nå står han på jekken i garasjen, så... Men det er nok ikke så inn lenge til den kommer. Jeg vil ikke si noe fast dato eller tid, men det er ikke så fryktelig lenge til. Hva er det som skjer her? Fryktelig mange biler her, i hvert fall. Her kan jeg lage introen min i hvert fall. Har de lagd den nå? Fuck. Tenkte sånn flyby shot da, men jeg har funnet et sted å ha kamera. Skal jeg bare feste. Det er så folk kører overalt her, så jeg kan liksom ikke sette det på bakken. Nei, jeg kan jo egentlig det da. Sånn. Ja.
er litt langt unna. Det funker. Nei, men nå har vi introen min i hvert fall. Det er litt offer der og sørveien. Nei, da skal jeg ture hjemover. Ok. Bare bære skuteren og pakken, det funker fint det også. Nesten over veien tidligere denne uka, for det regnte ganske mye forrige helg. Så nå er egentlig en av de dagene det er fint vær. Vannet har tråkket seg litt tilbake igjen da. Så det er ikke fullt så ille som det var for to trykker siden. Det var jo en snasen forbikjøring. Veldig bra! Det er så bra vi har gode trafikanter. Kjempeflink! Det er andre ganger det skjer på denne veien og denne uka. Jeg synes akkurat nå så tror jeg vi skal stoppe. Eller så skal jeg pause videoen, og så skal dere også trykke liker, og abonnere hvis dere har gjort det. Dette er ikke alt for videoen, men jeg tror vi pauser i sånn 5-ish sekunder, og så starter vi igjen når dere har gjort det. Og pause nå! Så nå håper jeg det virkelig at dere gjorde det. Så jeg tenkte, det er et sted der jeg pleier å kjøre, bare det er masse sand og så videre. Det er litt gøy å kjøre der, så jeg tror vi skal kjøre innom der nå. Så det er litt lenger under da. Ingen mellomting, enten... Ja, jeg vet den er tungt revet. Jeg vet det. Du, dere trenger ikke skrive det. Jeg vet det. Så jeg må gire sånn 24-7. Skal vi dekke originalen, Fred? Sånn ish. Originalen, Fred. Jeg skjønner ikke at folk vil ikke skal kjøre og sånn. Det er feilt. Jeg fatter ikke. EU-regler. Tipp topp. Da er det litt mer. For her er det litt sånn, litt gøy å kjøre. Se. Mye sand og humpler og så videre. Det er litt merkelig at jeg har vært her før, ser jeg. Ja, og så er det vanskelig å gå på å komme opp her. Det er sånn at med en gang du gasser, så spinner hjulet bare.
Nei, jeg har vært der litt før. Vanskelig å holde balansen. Sånn, i hvert fall en runde. Det får holde. Jeg får hive meg hjemme, og så snakkes vi i neste video. Ha det bra!